Ja, du kan bare snu her. Jeg bor inne i den hulen der, så jeg... Bor du inne i hulen? Ja. Ja, ja. Jeg har... Jeg har fått en vinter enda, så jeg har snart svar. Helt supert. Ja, ja. Nei, jeg liker å ha det enkelt, så jeg... Ja, ja. Det er godt at jeg må ha det sånn. Supert. Nei, det går bra det. Jeg huleboer trenger ikke det, vet du. Nei, på turen er spennende. Tusen hjertelig for turen. Vi snakkes. Ha det, ha det. Ha det. Det er godt å være hjemme.